I dag skal vi se på to bevegelighetsøvelser, og disse trengs ingen utstyr, ingenting. Så de kan gjøres både hjemme, på hytta, på hotellrommet og så videre i ferien. Og den ene kan være en øvelse man kan gjøre hvis man har litt akutt rygg, mens den andre er litt, om ikke krevende, så i hvert fall litt mer når ryggen funker litt bedre. Og så skal jeg vise dere også et sideaspekt som man kan gjøre på den siste hvis balansen blir for stort krav. Så her kommer disse to. Så i denne øvelsen går vi i fire retninger. Vi krysser skrått ut og går opp. Krysser ut og går opp. Her er det også lov til å lene seg bakover, altså sette seg bakom rumpa. Vi går også den motsatt vei og går opp. Og så går vi tilbake på andre hånden. Vi trekker bak på hælen og går rett frem. Vi gjør det samme motsatt vei, og rett frem. Her gjør man x antall ganger i hver retning. Så det var kryss, kryss, bak, bak. Fire retninger. Den siste øvelsen. Her har vi et balanseaspekt, så jeg skal vise dere da på slutten hvordan man kan unngå det. Så faller man frem, og går opp. Og så bare balansen, og der. Og gjør x antall ganger på det benet, bytter og går motsatt. Så for å unngå balanseaspektet, så kan det å lene seg inntil en vegg og herifra tippe fremover være en sånn løsning. Så lykke til!